dagens innleder, Anni Folkeborg og Agnete Strøm. Og vi har våre røtter i kvinnesaken. Magnhild Folkeborg er journalist i Klassekampen til dagen, da, og har skrevet en bok om Fredrikke Marie Kam. Du har røtter i kvinnesaken, og jeg vil spørre deg, når ble du kjent med Fredrikke Marie Kam? Det vet jeg ikke helt ennå. Men jeg stusser over at jeg ikke har blitt kjent med henne før. Det første som fikk meg til å bli litt nysgjerrig på den dama, det var en artikkel i Trønder-Avisa. Enten på 80-tallet eller på 90-tallet. Og der kunne jeg lese ting som jeg ikke har hørt før. Jeg hadde kanskje hørt at Fredrikke Marie Kvam har stiftet Sanitetsforeningen. Men for eksempel at Sanitetsforeningen ble stiftet som et krigsforberedende tiltak i 1896. Det visste jeg ikke før jeg leste den artikkelen. Og så sto det også der at hun har stått i spissen for en kjempeaksjon i 1905. Det kan vi kanskje komme tilbake til. Men i alle fall så var det ting som gjorde at jeg lurte på hvorfor har vi ikke hørt om henne før? Med all den oppslutningen og den selvfølgeligheten som var rundt Sanitetsforeningen. At hun da også har drevet med helt andre ting, det har jeg finnet ut senere. Ja, du slår i hvert fall meg med flere tiår når det gjelder kunnskap om Fredrikke Marie Kvam, og jeg tror det er veldig mange som først får kjennskap til henne nå, i stemmerettsjubileumsåret, og gjennom din bok som kommer i april. Yes! Men for kort rekapitulere. Fredrikke Marie Kvam blir presentert som en av de fire store i samband med dette stemmerettsjubileet. Men har i liten grad vært en kjent person, mens Gina Krog gjerne er kjent som den store stemmerettsforkjemperen. Men hva var da Fredrikke Marie Kvam sin rolle i stemmerettskampen? Ja, hun og Gina Krog, tror jeg, det aller korteste kan jeg si at de utfylt hverandre. Men Gina Krog, hun var jo en vel etablert kvinnesaksforkjemper i Kristiania. Og var med i stiftingen av Kvinnesaksforeningen, og den som gikk i spissen for å organisere en egen kvinnestemmerettsforening i 1885. Fram til den tida så hadde Fredrikke levd sitt liv i Trøndelag, med ansvar for gårdsdrift og familie og barn og i det hele tatt. Men da, i 84-85, så kom hun til Kristiania fordi at mannen hennes var stortingsrepresentant og de eldste barna skulle ta aksjon. Da kom hun med i kvinnebevegelsen i Kristiania for fullt. Og var først deltaker, styremedlem. Men hvis vi skal gjøre noen sprang fram til det som da ble det veldig viktige for stemmerettskampen, så var det i 1898 at hun i samarbeid med Gina Krog brøyt med dem som på den tida var i Kvinnestemmerettsforeningen. De fant ut at de var nødt til å lage en ny organisasjon, fordi at det var noen som begynte å fikle litt med kravene. Utgangspunktet hadde jo vært at kvinner skulle kreve stemmerett på samme vilkår som menn. Og noen av de litt utålmodige begynte da i 98 å si at nei, kanskje vi bare skal kreve litt og litt, og ikke bare så storforlangende. Der var Gina Krog og Fredrikke helt enige om at her må vi holde fast på prinsippet. Så det ble en ny organisasjon med Fredrikke som leder. Og det førte jo til at det kom i gang en landsomfattende kvinneorganisering som ikke har eksistert før. Bortsett fra at to år tidligere, i 1896, så var Fredrikke leder, var hun den som gikk i spissen for å få stifte Norske Kvinners Sanitetsforening, som hun også var leder for. Så når vi kom til 98, så var hun da leder for to landsomfattende kvinneorganisasjoner, som i seg selv var et nybrottsarbeid av organisering av kvinner i Norge. Et sånt spontant spørsmål her nå. Når vi snakker om å ha makt og innflytelse, er det noen du kan sammenligne henne med i våre dager, når det gjelder kvinner på topp? Det var et vanskelig spørsmål. Jeg vet ikke om
noen som har, altså nu er det vanskelig å sammenligne også fordi at vi har ikke kvinneorganisering, altså kvinneorganiseringen har ikke det omfanget, bortsett fra kanskje Sanitetsforeningen, fremdeles den største organisasjonen, men av en helt annen karakter vil jeg si. Så jeg synes det er vanskelig å finne noen som, som kan måle seg med, i tillegg til at Fredrikke da var leder for Sanitetsforeningen, Landsbygdsstemmerettsforeningen, så fikk hun også ledervervet i Norske Kvinner, i Norsk Kvinnesaksforening i 1899 og fram til 1903. Så de årene der så satt hun i spissen for tre organisasjoner. Var det problemfritt for de andre som hun samarbeidet med i de andre organisasjonene? Eller måtte det være kampvotering her? Nei, jeg tror ikke det var kampvotering om de ledervervene. Debatten om etter hvert, debatten om motsetning, eller det kom nok litt på kant med noen av dem å samarbeide med senere utover på 1900-tallet, men det tror jeg ikke vi skal gå i detalj om. Da har vi nå fortalt, har du nå fortalt hvor hun kommer fra? Nei. Jeg tror ikke det. Jeg sa noe om at hun hadde ansvaret for familie og vårdskrift. Hun kom altså fra Trøndelag, var født i Trondheim, og da hun var 6-7 år, så flyttet familien, som da hadde sine røtter i handelsborgerskapet i Trondheim, så flyttet dem til en stor, stor gård utenfor Steinkjær, der hun kom til å vekse opp. Og bare som ett bilde på hvor stort og voldsomt det her var, så hadde de en hage på bybruk. Hagen var på ca. 40 mål. Det ikke alle som har like konkrete forestillinger om hvor stort det er. For min del så hjalp det å sammenligne med det småbruket min bestefar startet på i 1905. Det var på under 40 mål. Men det var hagen. Og så var det da store forhold med gårdsdrift og industrivirksomhet og greier. Og så er det en viktig ting at den, både faren hennes og store deler av familien, den var også veldig norsk, norsk, norsk. Altså, vi husker at det her er en tid med union med Sverige, og nasjonalromantikk og sterke krefter for norsk selvstendighet. Og der var hennes far, og der kom både Fredrikke og hennes ektemann. Vi må kanskje ta med litt om den her historien med at hun forelsket seg i lære. Ja! For på by som på andre storgårder, så kunne ikke ungene gå på vanlig offentlig skole. Det tilbudet var for dårlig. Men huslærere, det var løsningen. Og den måtte plukkes ut og være godt kvalifisert og til å stole på. Så da i 1857, når Fredrikke var nesten 14 år, så kom det da en ung mann, 23 år gammel student, til gårds. Han er huslærer. Og etter hva jeg kan forstå av utvekslingen av hemmelige brev, så kunne ikke jeg gått med en cirka et halvår, så var de to av kjærester. Men det var vel, måtte selvfølgelig være veldig hemmelig. Uten det så hadde de vel neppe kunnet fortsette i rollen som huslærer. Men de utvekslet da brev. Lagt inn i stilebøker og på andre måter for å gjøre det så diskret som mulig. De gikk tur i den store hagen. Og det var jo også store hus på denne gården da, så det var kanskje en viss mulighet for å... Ja, så det var bare litt på tomannshavn uten at alle blandet seg. Men Ole Anton Kvam, som da denne mannen het, han ble på by i 3 år, før han dro til Oslo for å studere jus. Og det hører jo da til historien at det var der Kvam-navnet kom ifra. Det som startet så tidlig, det ble etter hvert et ekteskap etter 8 år eller noe sånt, og dem, jeg tror faktisk at de hadde et veldig godt og solidt ekteskap gjennom hele livet. Det virker, altså det er så mye brev, jeg har ikke lest alle, men jeg har lest en del av dem. Og det er så mye som tyder på både gjensidig respekt og ekte kjærlighet, og politisk samarbeid om viktige saker. Ja, så det er ikke han som er årsaken til at du har omtalt henne som frustrert husfrue? Indirekte kan jeg jo si det, for at han da skulle kunne gjøre sin rolle som politiker, for det hadde han tydeligvis god lyst til, så måtte han ha eiendom, de måtte ha sin egen gård, det skaffet han seg, eller det var jo han formelt sett, så han kunne skaffe det, allerede før de gifta seg. Og når de da flytta til Jevran, som den gården heter, og så ble jo han
vært stortingsrepresentant, og da kunne jo ikke han drive gårdsdrift fra Kristiania. Så da ble det Fredrikke som måtte være både husfrue og ansvarlig for gårdsdrifta. Og som et lite mål på at det heller ikke var noen smågård, eller noen liten gård, det var ca. 20 tjenestefolk i arbeid. Så hun var bedriftsleder, veldig mot sin vilje. Hun syntes ikke det var noe stas å drive med gårdsdrift. Hun syntes det var kjedelig. Det var, ja, hun visste jo at det skjedde spennende ting andre plasser. Og hun var ikke spesielt interessert i priser på høy og potet og korn og alt det der. Og hun syntes jo også at det av og til var vanskelig å håndtere kjederskapet. Ja. Så det var mye frustrasjon. Hvis en skal være litt kritisk, så kan jeg si at det er mye syt og klaging i de her brevene som hun skriver. For de skriver brev hele tiden. Også han, altså de utveksler hele tiden. Ole Anton skrev stort sett 3 brev i vekka, mens han var stortingsrepresentant. Og hun skrev like ofte. Men altså, det var syt å klage, men det var også veldig mye annet. Det var veldig mye diskusjon om politikk. Det var veldig, altså det var selvfølgelig både rapporter om ungene, og hvordan ting foregikk og hva som skjedde. Og så hun var både frustrert over oppgavene med å styre gården, hun var bekymret for økonomien, hun betalte penger ut og lurte på om det skulle komme inn noen gang. Og samtidig så var hun glødende politisk interessert. Hun satt jo der i den grad hun hadde tid. Hun leste Stortingstidene. Hun leste Dagbladet. Hun syntes at det var litt kjedelig, det Dagbladet. Men Stortingstidene måtte hun følge med i, for hun måtte jo se om de her venstrepolitikerne, for det var jo det hennes ektemann var. Nord-Trøndelag var på den tiden det røde amt, så det her var viktige folk. Og hun måtte se om de gjorde som de skulle. Rett som det var, så rotet de seg bort, og hun sa ifra. Sånn ville ikke hun oss. Sånn mente ikke hun at det burde ha gjort. Og hun hadde store forventninger til hva som skulle skje med de her stortingsrepresentantene. Jeg nevnte i stad at den organiserte stemmerettskampen startet i 1885. Men allerede 10 år før, altså i 1875, så skrev Fredrikke til sin mann. Du sa du skulle tale stemmerettens sak. Jeg ser intet dertil. Så det hadde, altså, kanskje hadde han litt optimistiske forventninger om hvor fort det skulle gå å få gjennom den stemmeretten. Men hun syntes det var dårlig, at det syntes da ikke i stortingstiden i det hele tatt. Ja, men hvordan kommer Fredrikke Marie Kvam med i den organiserte stemmerettskampanjen Kampen i Kristiania? Ja, det var først da familien flytta da, i 84 og 85. Da var de fra da og de neste 7-8 årene, nesten 10 årene, så var de deler året i Kristiania. Men de var jo altså, sommeren var de alltid på Gjevran. Og så skjedde jo da ting i familien som gjorde at mye, det tok all hennes oppmerksomhet. Hun fikk til sammen 5 barn. Bare én av dem overlevde foreldrene. Så det var mye, det var sykdom, og det var, altså det å miste en jente på 5 år, det var selvfølgelig et stort slag, et viktig slag. Og så var det, et barn som var dødfødt, en måned for tidlig. Det var en stor sorg. Og så var det sønnen David som ble 12 år, og som plutselig ble syk og død i løpet av noen få dagers sykdom. Det er litt uklart hva de her sykdomstilfellene har vært. Kanskje var det noe hjerneinfarkt eller noe sånt. Og så var det Olav, den mest eldste av ungene, som ble dårlig allerede som 14-15-åring, tror jeg. Det var mye snakk om bronkitt, det var snakk om astma. Jeg tror knapt den brukte ordet tuberkulose, men det var veldig tydelig at det var det han var syk av, og det krevde veldig mye av Fredrikke. Det var nattevåk, og det var alt mulig, som tok veldig mye energi. Han levde til han ble 25. Og nesten nevn at på grunn av hans sykdom, så la Fredrikke og Louise, den eldste datteren, og Olav, ut på en reise til Algerie.
Det var altså bare det å ta turen til Algerie, det ikke noe du bare gjør liksom. I hvert fall ikke i 1890. Men det var altså et slags, et prosjekt, det var et slags helsereise. Som da, jeg vet ikke om de trodde at Olav kunne bli frisk. Eller om han bare skulle få en litt bedre vinter enn det han ville ha hele Trøndelag. De hadde kontakt med en norsk lege. Og de reiste altså ut på noe som kunne, ja, den tids interrail. Det er en lang historie, jeg skal ikke ta detaljene der. De skulle ha en varm vinter, og de møtte snøstorm og jordskjelv blant annet. Men ja, Olav døde i 93. Sånn at da, hvis vi spoler tilbake til det her store innsatsen i organiseringen, så var det bare da i 96 at hun påtok seg stifte med sanitetsforeningen, og 98 etterpå. Altså da var liksom en lang periode med store krav på husene. Mor og ansvarlig i familien var tilbakelagt på en måte. Hva hennes viktigste innsats i kvinneorganiseringen? For det har du vel grublet på? Ja, altså det var jo det at de her organisasjonene ble stiftet. Det ga jo da veldig raskt et nettverk over hele landet. Og hun var veldig tydelig på det her med at når bare kvinnene organiserer seg og står sammen, da skal vi nå fram med stemmerettskravet. Og nå skjedde jo, ja, det er mange ting. Altså, de gjorde jo mye. Det var mange slags aktivitet, men for å ta et høydepunkt, så var jo det som skjedde i 1905 veldig viktig for det videre arbeidet med stemmeretten. Da hadde jo Stortinget 7. juni gjort det vedtaket som betydde unionsoppløsning, men det var ikke helt sånn korrekt gjort, sånn etter den parlamentariske læreboka. Så det var veldig rask forventning om at nå må det komme folkeavstemning. Det bestemte Stortinget at det skulle bli. Det bestemte dem helt i slutten av juli. Og det, jeg tror allerede før den beslutningen kom, så hadde kvinner begynt å diskutere hvordan skal vi få sagt vårt om den saken. På det tidspunktet hadde kvinner begrenset stemmerett i kommunevalg, men ikke noe mer. Og da sendte Fredrikke et telegram. Altså hun hadde en veldig sånn, hva skal jeg si, multikompetanse på det her med organisering. På den ene siden så var hun veldig dyktig på å få med kvinner på grasrota. Og samtidig så kunne hun spille reglene overfor politikere og dem som bestemte. Så det første hun da gjorde, når datoen var satt for folkeavstemningen, så sendte hun et telegram til stortingspresidenten. Og spurte, skal ikke kvinnene nå regnes som borgere i denne avstemning som ligger utenfor vår konstitusjon? Fordi at den ikke var lovfestet noen plass, så var det jo heller ikke spikret av reglene for hvem som skulle delta. Men jeg tror gjette på at hun var forberedt på et negativt svar. Og da gikk de øyeblikkelig i gang med det store prosjektet. Hvis ikke kvinner får lov å stemme, så skal de få sagt sitt med underskriftskampanjen. Og det gikk da bare få dager før det gikk ut opprop som kom på trykk i avisen. Det var trykt opp underskriftslister som ble sendt rundt over hele landet. Selvfølgelig til de organisasjonsnettverkene som da fantes med de to organisasjonene. Men der det ikke var nettverk, så ble det sendt til lensmenn og prester og deres koner og hvem det nå kunne være og som kunne tenkes å ta imot sånne lister. Og Fredrikke skriver et brev om hvordan hun og datteren Louise, som hun da var i voksen dame, satt på trykkeriet på Steinkjær og tok imot underskriftslista etter hvert som den kom ut av trykkerimaskinen og pakket og sendt for å få det av gårde utover landet. Og der satt den hit fra morgenen og til klokka 7 om kvelden med bare en kringle å spise. Så det var en konsentrert innsats. Så det å få det ut var en ting. Men de hadde jo da bestemt seg for at det her skulle være ferdig til det første møtet i Stortinget etter folkeavstemningen. Og det, datoen for det møtet var 22. august. De hadde 3 vekker på seg. Og da kan vi jo tenke oss med den tids kommunikasjonsteknologi. Det var, vi vet noe om at vi har mye apparater i dag som ikke fanns den gangen. Da hadde de telegrafen, de hadde postverket, de hadde, en del folk hadde telefon, men det var jo bare for et fåtal. Men de satt i gang, og det var
det bare gikk, altså det må, når jeg har sett på liksom brev og rapporter, altså Dagbladet var da kampanjeavis. Den trykte rapporten, og det var det samme en så og så mange tusen stemmer der, og så og så mange der, og så og så mange der. Så det ble informert på mange måter, det ble lagt ut underskriftsliste i butikker og poståpneri. Det var jo en forenkling i byene, men Norge her var litt komplisert. Så det var ikke alle som hadde nytte av det, det ble sendt ut en masse brev. Og det her, det tikket og gikk utrolig fort. Og det var jo da heller ikke bare Fredrikke som hadde tenkt tanken om en sånn underskriftskampanje. Det viste seg jo at landskvinnestemmerettskvinner i Trondheim, de var så gira og så utålmodige at de satte i gang sin egen kampanje før oppropet kom på trykk. Det samme gjorde Betsy Kjelsberg i Trondheim. Nei, unnskyld, hun var i Drammen. Og kanskje var det andre også. Så de hadde litt ulik ordlyd, noen satt en av e-aldersgrense, og andre gjorde ikke det. Men listene kom inn, og ja, det er kanskje noen flere her som kjenner til hva som ble resultatet. Når jeg spurte, jeg var på besøk i en skoleklasse i Vadsø her tidlig i vekka, og så spurte jeg de her elevene om noen ville gjette på hvor mange underskrifter det kunne bli. Og han første han sa, som hadde et forslag, sa 10.000. Og det hadde jo ikke vært noe dårlig resultat, egentlig. Men for å ta det, kom til svaret, så ble det altså nesten 300.000. Hvis dere leser om det, så vil dere kanskje komme til å se forskjellige tal. For det landskvinnestemmerettsforeningen hadde oversikt over da de møtte opp på Stortinget 22. august, det var 244.000 av nå. Men så viste det seg at det var ikke alle som var rekke å sende inn da, og det var litt forskjellig hva adressa det ble sendt til. Så det var 10.000 lister. Det er 10.000 underskrifter fra Trondheim, og jeg tror det var like mange fra Bergen som ikke har vært med i den første opptellingen. Så her var det altså et engasjement som var voldsomt. Og jeg har jo bare sånn for detaljene sin del, hvis den skal ta med det, som er oppfattet som et mål på engasjementet, så fant jeg et brev som var sendt til Fredrikke da i denne tida, fra en dame i Trøndelag, som forteller at hun har overtatt den underskriftsliste som var sendt til hennes nå avdøde svigerdatter. Det må jo da ha skjedd ganske nylig. Men hun har gått rundt og samlet inn, og hun sendte inn 36 underskrifter. Og en ung jente i Trondheim hadde meldt seg for å... Nei, hun hadde beklaget, hun hadde ikke vært til stester. Nei, hun var for ung. Det var det som var. For Trondheim opererte med en aldersgrense, og jeg tror det var enten 21 eller 25 år. Men hun her unge jenta, hun ville jo så gjerne varme. Så hun var spurt hva hun skulle gjøre. Og da fikk hun til råd at hun kunne jo samle underskrifter fra sine venninner. Og så skrev hun på alderen på dem. Og hadde et vedlegg til Fredrikke, hvor hun sa at hvis du tror de er for unge, så kan du jo stryke dem. Og den jenta, hun samlet inn over 600 underskrifter. Så det var, ja, det bare kokte å si da. Det er et inntrykk av hvordan det her foregikk. Og den underskriftskampanjen, den gjorde inntrykk. Den gjorde veldig inntrykk både på stortingsmenn og andre politikere og på mennfolkene. Altså 300.000 underskrifter fra kvinnerne, når mennene, nå har jeg ikke tatt det helt i huet, men jeg tror det var 360.000 menn som stemte på den godt organiserte folkeavstemningen. Ja. Nesten som man måtte. Ja. Og det var faktisk også sånn at i noen av fylkene, så var det flere kvinneunderskrifter enn det var mannstemmer. Men det er veldig lett å se at det var nok i de områdene hvor det var veldig god organisering og korte avstander, ser det ut for. For det her har spilt en rolle, altså det har litt forskjell på oss å nå rundt i Sogn og Fjordane og nå rundt i Bergen for eksempel. Eller i Vestfold, der var det spesielt mye, men der var det også mange lokale lag av landskvinnestemmerettsforeningen. Fredrikke Marie Kvam har jo også blitt omtalt som korridorenes dronning. Det er jo nesten som vi hører Bjørnstein Bjørnsson utspill her. Hva ligger i det? Det ligger med. Ja, det er også en side ved hennes kompetanse og kapasitet. I og med at hennes mann da var en såpass sentral politiker, først som stortingsrepresentant og senere statsråd, og også i et års tid norsk statsminister i Stockholm før Jonsson-løsningen, så hadde hun, altså særlig via han, fått mye personlige kontakter,
De hadde jo, når de bodde i Kristiania, et åpent hus hvor det var mange som møttes, både, ikke bare for å spise middag eller drikke kaffe, men de diskuterte politikk hele tiden. Så hun visste hvem hun, det var viktig å snakke med, og hun var dyktig med lobbyarbeid, i tillegg til alt det andre. Så hun passet på liksom, at de her stortingsmennene, når det skulle foregå noe viktig, at de var liksom virkelig passet på at de nå ikke stemte feil. Og hun kunne både ta direkte kontakt med stortingsmennene, og hun kjente i mange tilfeller deres ektefeller, og kunne sørge for at påvirkningen kom fra mange hold. Så det kan ha de mål hvor mye som har slått ut og blitt det viktigste, men at det også var en viktig egenskap, altså. Og jeg merket meg jo også, fant jo brev og rapporter om at når det da, det ene var at det påvirket i forkant, men når det da hadde foregått noe som var, hadde skjedd noe viktig, så møtte de opp med blomster og takketaler. Og passet på at de her, de politikerne som da har gjort noe spesielt viktig, fikk heder og ære på sin innsats. Ja, det var jo lobbyvirksomhet, det, på høyt nivå. Men hun var jo også engasjert i andre kvinnekampsaker enn sanitetsforening og kvinnestemmeretten. Ja. Hva er det du har kommet over? Du, altså hun, ja, selvfølgelig, for å ta med rekke av organisasjoner. Når Norske Kvinners Nasjonalråd ble etablert i 1904 som et paraplyorganisasjon for kvinneorganisasjonene. Og der var Gina Krog leder, og Fredrikke var nestleder. Så hun hadde jo en finger bort i det meste. Og det som, en av de tingene som jeg også ble veldig overrasket over, var at det står faktisk i noen sånne leksikonopplysninger at Fredrikke var også leder for Nasjonalkomiteen til bekjempelse av den hvite slavehandel. Det var for meg nesten gresk. Jeg skjønte ikke helt hva det her bestod i, og lurt på, er det noe jeg skal bry meg om, eller skal jeg bare si at det, ja, det var sikkert greit. Heldigvis så var det mulig å finne mer opplysninger. Det viste seg at den hvite slavehandel, det var den tids trafficking. Som ikke handlet om jenter fra, jo kanskje det også handlet om jenter fra baltiske land den gangen også, men at det handlet så mye om norske jenter, det var nytt for meg. Det viste seg at det var faktisk et internasjonalt arbeid mot denne hvite slavehandelen allerede før det århundreskiftet. I Norge var det Sedelighetsforeningen, som da hadde sine kristelige røtter, som var de første til å ta opp dette her. Og det var en dame fra den sammenhengen som utfordret kvinnesakskvinnene. Det var et stort nordisk kvinnesaksmøte i Oslo i Kristiania i 1902. Der Fredrikke var selvfølgelig var ansvarlig for det, for det var jo kvinnesaksforeningen som arrangert. Og den her dama fra kristelig hold, Marie Michelet, hun mente at kvinnesakskvinner burde bry seg om det her med den kvinneslavehandelen. Så hun kom og sa at det burde tas opp på det nordiske kvinnesaksmøtet. Og det sa Fredrikke ja til. Så fikk Marie Michelet holdt foredraget. Og så på forskjellige vis så kom jo da, så var jo Marte også en sak for den internasjonale kvinnebevegelsen, og Nasjonalrådet ble utfordret av, de var både utfordret sånn ovenfra fra det internasjonale og fra Sedelighetsforeningen i Kristiania til å gå inn i et samarbeid for å få en norsk nasjonalkomité. Det holdt på å gå gærent, fordi at den saken dukket opp på et styremøte i Nasjonalrådet der Fredrikke ikke var til stede. Og Gina Krog var så redd for at de kristelige skulle ta kontrollen, at hun holdt på å nesten kjøre hele prosjektet i grøfta, men Fredrikke var med på neste styremøte. Så da kom den fram til en måte å komme i gang på. Betsy Kjelsberg skrev der etterpå et takkebrev for at Fredrikke har ordnet opp med den saken. Så det sier litt om, bare uten at vi skal gjøre Gina Krog, eller forholdet mellom Gina og Fredrikke til en hovedsak, så er det noe med at ja, de samarbeider, men de var veldig ulike personer, og Fredrikke hadde ofte en meglerrolle. Det ble Nasjonalkomité til bekjempelse av hvite slavehandel, med Fredrikke som leder. Og det som da var det store problemet, var at unge jenter eller unge kvinner, som særlig dem som skulle ut og reise, for eksempel til Amerika eller til England, de var utsatt for agenter som lokket og luret og prøvde å kidnappe dem de kunne få tak i.
og for å sende dem til bordella, som det var vanskelig eller helt umulig å komme seg ut av. Det var forskjellige rapporter som forteller om at helt til Asia kunne norske jenter bli kjent, bli sendt. Det var antagelig rapporter fra norske sjømenn som fortalte om hvor de har havnet hen. Men det var ikke bare der, det var også annonser. Det kunne være annonser i Aftenposten. Det kom over en historie som virket troverdig. Om en kvinne fra Oslo, Kristiania, som svarte på en annonse om at hun trodde at hun skulle til en huspost i en bedre familie i Rotterdam. Og neste stasjon var, altså det var ingen bedre familie i Rotterdam, men det var bordellvirksomhet. Og hun ble sendt til et bordell i Amsterdam, men var så heldig at hennes forlovede klarte å spore opp. Det er kort versjon, den er helt lang egentlig, men hun ble reddet ut, men veldig mange ble ikke det. Nasjonalkomiteen definerte som, som en av de viktigste oppgavene hos å gi informasjon. Sånn at ungjenta i hvert fall skulle våte at dette var en mulig fare. Og et av tiltakene de da fikk til gjennom komiteen var at de gjennom kirkeundervisningsdepartementet fikk ut et rundskriv til prester om at dette måtte de ta opp i konfirmantundervisningen. Jeg vet jo ikke om det var Fredrikke som fant på det, men det kunne det godt være. Hun var dem som gikk til høyeste hold. For hun visste jo også hvem som var minister. Og kanskje, ja, men det er altså akkurat hvordan det ble i sånne, kan ikke jeg si. For det ble gjetninger. Men typisk for hun at hun var med på at her tar vi det til topps. Et annet konkret tiltak de jobbet med var å få kvinnelige inspektører ombord i emigrasjonsbåtene. Som da kunne være både til hjelp for de unge jentene, og ha et overblikk over hva som foregikk ombord i båtene. Og så opprettet de et opplysningskontor i Kristiania, hvor det gikk an å henvende seg både for bekymret foreldre, og for unge jenter som skulle ut og reise, og som kunne da, fordi at det var kontakt med internasjonale organisasjoner, så kunne de, i hvert fall i en del tilfeller, for avtale at de ble møtt av noen som var til å stole på når de kom dit de skulle, for eksempel i England. Så det opplysningskontoret var drevet av Elise Sen, den første kvinnelige høyesterettsadvokat, som også var medlem i nasjonalkomiteen. Så det her er, jeg har ikke tall og statistikk, jeg så en opplysning fra en Mr. Coat et eller annet i England, som ledet en del av det arbeidet som foregikk fra England, og har opplyst, jeg tror det var i 1908, at av 10.000 kvinner de da har tatt imot og gjort, eller gitt assistanse til, jeg vet ikke akkurat over hvor mange år, men av 10.000 så var det 1.600 norske. Det gir et sånt lite tegn på at det var en stor sak. Og så kan en jo lure på da, de der rapportene om hva det handler om, det ligner jo presis på det som vi hører og vet foregår nå til dags. Forskjellen er jo bare at nå er det ikke først og fremst norske jenter det handler om. Men ja, det var da. Det var også en sak for Folkeforbundet i mellomkrigstiden, uten at vi vet om det var noe som gjorde at noen fikk stoppet, altså hvor mye de fikk stoppet, det vet vi ikke. Men denne norske komiteen, den klarte i hvert fall å hjelpe noen og spille en del opplysning. Og, da var det en tanke som forsvant. Ja, kommer nok igjen. Nei, det var en voldsom historie som jo vi må holde levende og kjenne til, og sier jo noe om hvor aktuelle deres, altså hvor gode metoder de hadde utviklet, fordi Kvinnefronten har gjennom flere år formidlet økonomisk støtte til å opprette slike kontorer, ikke i Norge, men blant annet i Georgia, på Filippinene, etc. etc. Og også sier fra til lærere i små landsbyer på Filippinene, holde øye med hvem er det av ungjentene som er blitt borte. Mm. Og det må vi diskutere mer senere. Men jeg har et spørsmål her. Som er i hvilken grad kan Fredrikke kalles en feminist? Jeg synes jo vi skal kalle henne en feminist, men har du flere gode kort? Du, jeg synes, ja, dess mer jeg fikk greie på hva hun har vært med på, hva hun har gjort og hvordan hun har tenkt, så ble jeg veldig overbevist om at hun var en ekte feminist og langt forut for sin tid.
det første, hvis vi skal prøve å tenke litt kronologi, da hun var 25 år og gravid med sitt første barn, nei, unnskyld, ikke det første, men det andre barnet, så skrev hun testamentet. Hun var antagelig redd for at hun ikke skulle overleve den fødsel. Kanskje, kanskje ville hun ha fått diagnosen svangerskapsdepresjon hvis hun hadde møtt en av vår tids leger, det vet jeg ikke. Testamentet var langt og grundig. Det poenget som er viktig i denne sammenhengen var at hun instruerte sin mann om hvordan barna skulle oppdras. De hadde en datter, det kunne kanskje bli en til. Og det viktige der var at unge av jentene, de måtte først og fremst læres opp til å bli økonomisk selvverget. De måtte bli i stand til å forsørge seg selv, om de så måtte bli tjenestejenter. Og da tenker jeg at det er det to ting der som var mot strømmen. Det ene var at for kvinner å bli økonomisk selvstendig var i seg selv vanskelig. Men for en, og hun som er dame fra det virkelig, fra det etablerte dorgerskapet, å forestille seg at det var bedre at hennes datter skulle bli tjenestejente enn å ligge inn på slektinga, det var også totalt brudd med tradisjonene og tenkemåten i hennes sosiale lag. Så det var det ene. Hun, ja, det at hun etterlyst stemmerett fremstøt da, allerede i 75, det, hun må ha fått impulsene et sted ifra. Det var jo da bare 8 år etter at Stuart Mill stilte forslag i det engelske parlamentet. Så hun hadde i hvert fall antagelig folk gått med på hva som foregikk der. Eller hun hadde kommet på det helt av seg selv, hvem vet. Og så hele stemmerettskampen er jo et feministisk prosjekt så langt jeg kan begripe. Men jeg fikk også med å se mer på hva Sanitetsforeningen har drivet med. Så må jeg si at jeg fikk også lyst til å definere det som en del av det feministiske prosjektet. Det ene var jo liksom at det var kvinnenes innsats i det krigsforberedende arbeidet. Men at det arbeidet som etter hvert ble utviklet for folkehelsa, det vil jeg fryktelig kort oppsummere som at damene i Sanitetsforeningen, de laget og de la premissene for velferdsstaten før velferdsstaten var oppfinning. De så problemer, og de fant frem til praktiske løsninger før det var noen politikere og sånn helsebyråkrati eller helsepolitikere som bestemte hvordan de trodde det kanskje skulle gjøres. De var veldig praktisk i måten de tok tak i ting på. Og samtidig så ble jo da det organisasjonsarbeidet en skolering som var veldig viktig for veldig mange kvinner. Det har vært omtalt som Sanitetsforeningen har vært omtalt som bygdekvinnenes sosialskole. Og så hører det med at hun var veldig påpasselig med at i Sanitetsforeningen så var det kvinnfolka som hadde makta. Det var helt fra starten, allerede i 1900, så var det, hadde dukket opp et spørsmål om å ansette en fast lege på den sykehjemmen som var knyttet til sykepleierskolen. De hadde jo allerede da begynt å etablere utdanning for sykepleiere. Og da, det var en sånn ting som jeg fant også tilfellig, at Fredrikke da skriver i kalenderen sin at hun fikk i første omgang saker utsatt. Hun ville nemlig ikke ansette noen mannlig lege, og hun var ikke sikker på at den hadde gode nok kvinnelige leger som ville bli godtatt av de gammeldagse damlige bestyrelsene. Så det var noe den biten. Og så fikk jeg jo brev ifra en lærer i Gausdal som var leder for Diakonisteforeningen i Gausdal. Og han lurte på om den organisasjonen, den lokalforeningen, kunne bli en del av Sanitetsforeningen. Og det da svarer Fredrik at jo da, det kan den. Det må jo da være navn av NKS. Og dessuten, ja da, menn måtte gjerne være med som medlemmer, men de skulle ikke være i styret. Og så la hun nå til noe sånt, nå har jeg ikke ordrett fremfor meg, men det må vel finnes mange nok dyktige damer i Gausdal til at det kan løses. For foreningen hadde på det tidspunktet 60 avdelinger som var styrt av kvinner, så han behøvde ikke å tro at det var han som skulle være sjef. Så det var noe hjemme mitt. Så dukket det opp, legeforeningen tok i 1909 et initiativ for å etablere Nasjonalforeningen til bekjempelse av tuberkulosen. Da hadde jo Sanitetskvinnene allerede drivet sin tuberkulosearbeid i 10 år, og de hadde begynt å bygge opp institusjoner, de hadde samlet penger, og de hadde stått i. Fredrikke var veldig på
påpasselig når det da ble spørsmål om samarbeid og kanskje telekontroll. Mm. Her ville de, her skulle de ikke ha noe av at den mannsforeningen, eller at den andre foreningen kom og skulle ta over noen ting av det som sannhetskvinnene har bygd opp. Det ville de holde styringen med. Og det kom også litt senere et spørsmål om noen, det er veldig mange her som ikke er gammel nok til å oppleve pengelotteriet, men det var en offentlig instans som på det tidspunktet skulle, pengelotteriet ga et overskudd, og det overskuddet skulle gå til, eller i hvert fall delen av det skulle gå til tuberkulosearbeidet. Og da var sanitetskvinnene bekymret straks. Risikerer vi nå at Nasjonalforeningen tar hele potten? Og da står det i Sanitetsforeningens historiebok at fru Kvam da samlet sine dyktigste medarbeidere, og hvordan er det å si det da? Eller hvordan de sier det? I hvert fall, de skulle ha bearbeidet stortingsrepresentantene. De delte dem i porsjoner, og de samlet dem og tok dem for seg i porsjoner på fem. Resultatet ble at pengene ble delt mellom begge organisasjonene. Jeg tror jeg har det, i hvert fall en del momenter. Ja. Så jeg går for feministen til Nicke Marie. Da den nye kvinnebevegelsen liksom brøyta seg fram i 70-årene, så jo ikke vi oss tilbake i det hele tatt. Og det var jo først da vi liksom holdt på med abortkampen at vi skjønte at det var noen som hadde kjempet den før, siden 1913. Mm. Men det er jo helt... Det tok flere tiår før jeg snudde meg og så bakover på hver enkelt sak. Og det er det jeg vil spørre deg om, Mandy. Alle de sakene som de har kjempet for, og viktige reformer, så har de jo også, har jo de og hun og andre også vært opptatt av saker som vi i dag, som ikke er ferdig. Mm, det er noe med stafettpinne, hvis du kan avgjøre noe sånt der. Vi kan jo spørre om hva for noen saker som egentlig er ferdig. Jo, vi har stemmeretten. Og da, mens de kjempet for den, så var jo et av argumentene som ble brukt, var jo at vi må ha stemmerett for at kvinner skal få skikkelig betalt for lønna sin. Altså for å få avskaffet det som i nyere tid heter lønnskapet. Og dem som har følt med vet jo at det skriver i store utredninger. Vet vi i mål der? Vi har nettopp snakket om trafficking og internasjonal kvinnehandel. Men det var ikke bare et internasjonalt spørsmål, altså både før og etter og det århundreskiftet som Fredrikke opplevde, så var jo kvinner redd for å gå, de gikk ikke trygt på gata, de utfordret politiet, hvordan kan de få bedre beskyttelse? Så en kort versjon er jo at fremdeles kan ikke kvinner gå trygt på gata alle plasser, og fremdeles har vi ikke like grønn. Sånn at det er i hvert fall noen av de saker som ikke er løst. Vi får håp at vi har kommet. Vi må jo tro at vi skulle ha bedre redskaper for å komme i mål med de tingene i dag enn de hadde den gangen. Det er ikke ferdig enda. Da, Magnil, da vil jeg si at du har gitt oss Fredrikke Marie Kvam veldig levende, og takker deg for det, og nå kan du gjøre et spørsmål. Jeg har bare lyst til å nevne én ting til, og det er det her med den usynlige Fredrikke Marie Kvam. Jeg kikket i en bok som heter Norske strateger, som jeg skrev av Rune Slagstad. Jeg var litt nysgjerrig på hva han har skrevet om kvinnekamper og sånn. Det ene er at han skriver så veldig om kvinnekamper. Den eneste dama han nevner fra kvinnestemmerettskampen, han skriver litt om forskjellige andre saker, men den eneste dama han nevner fra stemmerettskampen er Gina Krog. Og det er ikke bare han som har det inntrykket. Og det kan jeg jo lure på, er det ikke mulig å gjøre undersøkelse av hvorfor det er bare Gina Krog, men en av de tingene som jeg har lurt på, det ene var jo at Gina Krog dør jo like etter at stemmeretten var innført, altså bare 3 år etterpå, hun ble gravlagt på statens bekostning. Fredrikke levde jo helt til i 1938. Men altså, sanitetskvinnene har tatt vare på hennes minne. Og der er det eneste som har gjort det. Og da tenker jeg, dem hadde kanskje ikke bruk for hele Fredrikke.
de hadde ikke bruk for den radikale dama som skulle forberede resultere med krigsforberedende tiltak. Og de hadde ikke bruk for altså politikeren Fredrikke. Kan ikke jeg si at Sankt-Hesvig bevisst har underskylt eller understått, det må jeg bare være glad for at noe er tatt vare på. Men i hvert fall har jeg lurt på om det kan være en av grunnene til at at hun blir så usynlig, at hun har i den grad hun blir husket, så er det sånn sannhetskvinne. Mm. Og mitt inntrykk er jo da at ja, det er en viktig bit, men hun var veldig mye mer. Da skal vi takke deg fordi at du lar oss nå bli kjent med Fredrikke Marie Qvam, og boka di kommer i april. Ja! Hvis det er noen innspill, spørsmål, så kan vi ta det. Hvis ikke, så er det først. Jo, det er greit. Ja. Var det noen forskjell på hvordan kvinnene stemte på den avstemmingen i forhold til hvordan mennene stemte? Si det en gang til litt høyere. Altså, den, når de samlet inn de her stemmene i forhold til folkeavstemningen og unionsoppløsningen, ja. Var det forskjell på hvordan kvinnene stemte i forhold til hvordan mennene stemte? Ja, det var viktig å få fra. Altså, det dem som teksten på underskriftslistene, så, som kvinnene drev med, det var at vi støtte 7. juni beslutningen. Jeg husker ikke ordet. Men sånn at dem som skrev under der, dem sa ja til 7. juni beslutningen. Når mennene stemte, som da var de ca. 360.000 og nå ja, så var det 184 menn som stemte ned. 184? 184 stemte ned. Av de 360? Nei. Jo. 360.000 stemt ja, oh, ja. Og 184 stemt nei. Ja, litt nesten. Noe mer? Ja, men da sier vi musikk da, Jonas. Kan bare si at siden jeg boka ikke kom inn, så har forlaget sendt med meg bokmerka. Og der står det om hvordan det går an å bestille boka og få litt rabatt, så det blir litt billigere enn i boka der. Så det kan dere bare forsyne opp med som dere vil ha. Eller sier takk for meg. Ja, jeg så det tanken, så vi satt det mange flotte damer.